Da det veldig trivelig å ønske velkommen igjen til webinar I regi av KBN, den norske statskommunalbank og Norske Klimastiftelse, som Norges grønne tankesmie. I dag skal vi jo I underlige tider, fordi at strømprisen blitt veldig høy, og det skaper problemer for ikke bare enkeltpersoner, men også for kommuner som ikke produserer mye energi selv, og også for lokalt næringsliv. Og da blir temaet I dag spar penger og strøm på energieffektivisering lokalt. Og oss som har holdt på en stund I dette gamet, vi husker jo finnordet enøk, energiøkonomisering, som var spesielt populært på 80-tallet, men som kanskje har fått mindre fokus etter hvert som økonomien her til lands har blitt bedre og bedre, og strømmen har jo også ikke vært så dyr. Men den strømmen som mest skånsom og rimeligst, det jo den man ikke trenger, og det skal vi høre mer om I dag. For en av våre innledere, ingeniør og energirådgiver I Bodø kommune, han skal I dag fortelle oss om hvordan de har klart å spare penger på dette I Bodø, energiøkonomisering og energieffektivisering, ved å gå veldig systematisk til verks. Og han kan dere også stille spørsmål litt senere I denne sendingen. Mitt navn Anne Hjortveit, nestleder I Norske Klimastiftelse, og veldig glad for at så mange har meldt seg på. Veldig mange fra de nordligste fylkene I dag, og også helt ned til Agder I sør. Og mye lokalt næringsliv, så takk for det. Og tusen takk også til innlederne som skal gi oss kunnskap og erfaring. Og som alle har merket, uansett, så har jo strømutgiftene gått opp veldig mye de siste, og I tillegg så vet man jo at man trenger enda mye mer strøm når samfunnet skal elektrifiseres. Man trenger mer til den nye industrien, grønne industrien man skal ha. Man trenger mer til transportsektoren, og så skal det jo også kappes utslipp så langt man kan over hele fjøla. Da trenger man mer fornybar kraft, og man trenger å spare. Så hvilke tiltak kan kommunene og lokalt næringsliv da gjøre? Og hvilke støtteordninger finnes hvis man skal investere for å få ut dette potensialet. Det skal vi gå løs på nå, og til dere publikummere, skriv inn spørsmål I chatten til alle våre fire innledere. Først ut Ingrid Helene Magnussen. Hun seniorrådgiver I NVE, og var også redaktør for rapporten Kostnader for energieffektivisering I bygg, som kom ut I år ved hjelp av utarbeidet av Multikonsult, og altså da for NVE. Så velkommen til deg, Ingrid Helene Magnussen, du på? Du skal innlede om tema stort potensiale for energieffektivisering I bygg. Så hvis du har kommet deg på nå, så jo det tipptopp. Da ordet ditt fra nå, og du skal også ha en presentasjon. Bare for å si det, den blir lagt ut på klimastiftelsen.no etterpå, og det blir også opptaket fra innledningene her. Så vær så god til deg, Ingrid Helene Magnussen fra NVE. Tusen takk. Kan dere høre meg? Anne, kan du bekrefte at du hører meg nå? Ja, vi hører deg. Flott. Takk for muligheten til å snakke om energieffektivisering. Det jo et tema som mange opptatt av nå, som vi jobber mye med I NVE, og det jeg skal snakke litt om I dag, det litt av analysene vi har gjort på energieffektivisering, og det jeg kommer til å gjøre at jeg snakker om energieffektivisering på et overordnet nivå, så det jeg tar dere gjennom det litt mer I forhold til nasjonalt potensiale og potensiale I ulike bygningstyper og bygningskategorier. Så, vi har jo hørt veldig mye om energieffektivisering, strømpriser det siste. Og før dette med strømpriser, så var det også en veldig kraftig debatt I forhold til dette med utbygging av ressursene våre. Og det har vært en del konflikter, blant annet rundt utbygging av kraftnett, utbygging av vind. Og det vi da ser at det veldig viktig også å jobbe med energieffektivisering, fordi det kan dempe presset på knappe ressurser. Og det også smart bruk av penger, så det jo vinn-vinn for flere parter. Det jeg har tenkt å snakke litt spesifikt om I dag, det en analyse vi gjorde I forhold til en lønnsom energieffektivisering I bygg. Nå må det sies at denne analysen den ser på bygningskroppen og tiltak på bygningskroppen og teknisk utstyr og belysning og styringssystemer. Den ser ikke på oppvarmingssystemene, så jeg kommer til å si litt om det på slutten også, for det også viktig å ha fokus på oppvarmingssystemene. Bare aller først, så det litt viktig å vite hvor mye det egentlig
bygninger står for av areal- og energibehov i Norge, sant? Det totale arealet i bygninger er jo ganske stort, det er på over 400 millioner kvadratmeter. Og her er jo ikke næringsbygg den aller største gruppen. Men hvis dere flytter dere til høyre på lysarket, så ser dere at næringsbygg likevel står for en ganske stor andel av energibehovet i Norge, i bygningsmassen, unnskyld, ikke Norge, bygningsmassen. Sånn at det er viktig å ha fokus på alle grupperne, uansett om arealet er stort eller energibehovet stort. Og det som også er viktig å ta med seg i forhold til bygningsmassen i Norge, det er jo at veldig mange av byggene er faktisk eldre bygg. Så det dere ser her er da arealet i bygningsmassen i Norge, etter hvilken bygningsteknisk forskrift, altså TEK, de er bygget etter. Og i bunnen ligger de som er bygget før 1949, og på toppen er det de nyeste. Og det dere ser er jo at veldig masse av arealet i bygningsmassen er gammelt areal. Eller, unnskyld, eldre areal. Sånn at det er store potensialer for å gjøre noe med dette arealet for å redusere energibruken. Og til glede for dere som deltar fra nord, bildet her er fra Leines kirke i Steigen. Så en viktig del her. Så er det også viktig å vite hva er det energibruken i bygget går til. Og det dere ser her er fordelingen på ulike bygningskategorier, altså de vanlige 13 kategoriene som er i standarden. Og så er det den mørkeblå bunnen, romoppvarming, og så er det tappevann, belysning, elspesifikt utstyr, vifter, pumper og kjøling. Og det dere ser her er jo at veldig, veldig mye av energibruken går til romoppvarming og en del til tappevann. Og hvis det går et hakk videre, så tar jeg vekk småhus og leiligheter, sånn at vi kun har næringsbygg. Og vi ser jo at kategoriene er veldig ulike da. Det er jo for eksempel stor forskjell på et skolebygg og et forretningsbygg, på hvordan energibehovet fordeler seg. Det er jo mye mer, for eksempel vifter og pumper og elspesifikt utstyr i et forretningsbygg. Og det som er grunnen til å vise denne er jo for å på en måte illustrere at det er veldig stor forskjell på kategoriene, og det er ulike tiltak som vil lønne seg i ulike kategorier. Men så må det også sies, du har jo også mye å si hvilken alder bygget har. For det, hva som lønner seg i ulike bygg vil jo variere veldig med alder. Så skal jeg si litt om den analysen vi gjorde. Den tok for seg 13 tiltak. Det er det dere ser til venstre. Og det var type isoleringstiltak i gulv, tak, vegg. Det var utskifting av vinduer, det var natt- og helgesenking. Og så var det en del ting som gikk på styringssystemer, på blant annet ventilasjon og belysning og energioppfyllingssystem. Til høyre ser dere de ulike bygningskategoriene, det var de jeg var inne på i sted. Det er 13 kategorier, så det her er 13 tiltak som blir analysert for 13 forskjellige kategorier, så det er 13 ganger 13. I tillegg så gjorde vi dette for 4 tekniske forskrifter, det vil si at vi løftet, det vi simulerte var løfting av bygg fra for eksempel TEK 49 til TEK 17 for disse bygningskategoriene, for disse kategoriene. Det gjør vi også da for 5 klimasoner, Bergen, Kristiansand, Oslo, Tromsø og Trondheim. Det er de vanlige klimasonene når man ser på energibruk. Så det blir jo da 13 ganger 13 ganger 4 ganger 5, det var 3380 simuleringer. Det. Og det var gjennomført av Multiconsult. Så det vi gjorde var å se på investering for ulike tiltak. Her bare illustrerer jeg et småhus. Da. Vi så på investeringer, vi så på levetiden. Vi så på hvor mye energi som ble spart per tiltak. Så gjorde vi det for alle kategoriene, og ganget opp og alle kategoriene bygg, alle tiltakene, alle klimasonene, og regnet ut på en måte det nasjonale resultatet der. Og veldig forenklet så kan du si at vi så på isoleringstiltak, belysnings- og styringstiltak, og styring av teknisk utstyr. For da disse kategoriene, så etter hvert så grupperte vi det i småhus, boligblokk og næringsbygg.
Men jeg har fokus på næringsbyggende her. Denne her er litt hårete, jeg vet det. Men det er beskrivelse av de enkelte tiltakene og hva vi har lagt til grunn. Og hvorfor viser jeg denne? Den er vanskelig å lese, men jeg viser den for å si at rapporten vår inneholder beskrivelse av hva vi har forutsatt i de ulike tiltakene. Det går an å lese mer om det i rapporten. Pluss at vi har en del av kostnadstallene. Så de kan dere, hvis dere tar kontakt med meg etterpå, så går det, kan dere få tilgang på kostnadstall. Dette er jo generelle kostnadstall for ulike bygningsmodeller som vi har definert, men det er bare fint å vite at det finnes for de som eventuelt vil se nærmere på det. Litt om resultatene, og da kommer jeg til å vise, illustrere det ved småhus, og så vise dette for næringsbygg. Det denne viser er på Y-aksen, LCOE, Level as Cost of Energy, som betyr egentlig kostnad per kilowattime over levetiden for tiltaket. Så jo lavere kostnad, jo billigere tiltak å gjennomføre, jo mer på en måte gir det igjen. Og det vi har gjort her er å stable de ulike tiltakene og kostnadene for dem oppover en graf der vi ser på hvor mye terawattimer som kan tas ut på disse tiltakene. Og så skulle vi finne egentlig kostnadseffektiviteten til tiltakene, og det er en veldig vanskelig diskusjon hva som egentlig er kostnadseffektivt. Så vi endte opp med å si, gitt at forbrukeren, sluttbrukeren, næringsbygget ser en energipris på 1 krone, så sier vi da at alt under det er lønnsomt. Og merk, det her ble jo for 1 år siden. Slik at hvis man har andre energipriser, så blir jo lønnsomheten en helt annen, det vil si høyere. Den grensen var på 1 krone illustrert på den grønne streken, og det vil jo si at alt under den grønne streken da, anses her i denne analysen som lønnsomt. Så for småhus så var det et lønnsomt potensiale på 3 TWh. Som dere ser nede på x-aksen. Tilsvarende for næringsbygg er denne grafen. Her har vi også satt streken på 1 krone per kilowattime. Og da ser dere at potensialet som ligger i ulike tiltak som er da lagt inn oppover i grafen, det utgjør en ca. 9 terawattimer nasjonalt. Og dette er typisk tiltak som går på isolering, veggtak, natt- og helgesenking, det er ventilasjonsanlegget, forbedring av elspesifikt utstyr, og også en del i forhold til styring. Og nasjonalt sett er dette veldig mye, alt som ligger under 1 krone er veldig mye. Og dette er tiltak som er lønnsomme, som ikke blir utløst, og da kan man jo gjerne spørre hvorfor det ikke blir utløst. Det nasjonale potensialet regner vi ut til å være på rundt 10-13 TWh. Det er veldig mye. Det er omtrent det samme, de 10% av norsk kraftforbruk i 2020, og lik den norske vindkraftproduksjonen i 2020. Så det er store tall. Og dette er et tiltak som vi håper vil gjennomføres etter hvert. Og så bare, ja, sorry, her er da den rapporten og nettsiden vår. Det går an å finne mer informasjon om denne analysen her. Så bare litt grann om hva betyr det for prisen, kraftprisen i Norge ved at man gjennomfører effektivisering. Vi gjennomfører jo årlig noe som heter langsiktig kraftmarkedsanalyse. Og i den, så, for de, sikkert en del av dere har sett den, men fremskrivingen vår mot 2040 viser at det blir en veldig stor elektrifisering i Norge. Og det har sammenheng blant annet med det grønne skiftet på en måte, at vi, det blir mye elektrifisering for å redusere klimagassutslipp. Blant annet på transportsektoren, pluss at vi ser at det kommer inn industri som etablerer seg som er på en måte grønnere. Men den type industri som har mindre utslipp bruker da elektrisitet. Så har vi samtidig i våre baner lagt inn et scenario uten energieffektivisering. De to scenariene, det som skiller de da, det er at det effektiviseres 8 TWh mot 2040 i bygg.
Og den effektiviseringen vi la inn i scenariet, det var effektivisering typisk på bygningskroppen og belysning og teknisk utstyr. Så vi la altså inn 8 TWh, ikke de 13 som vi så var lønnsomme her, men 8. Og det vi så var at dette påvirker den gjennomsnittlige årlige energiprisen i Norge med 4-5 øre per kilowattime i 2040. Så det har faktisk en stor effekt på energiprisen. Det som er interessant også er at det har også en effekt på hvordan prisen varierer gjennom året. Det dere ser her, det blå er basisbanen vår, og det grønne er en bane uten effektivisering. Og her ser vi året gjennom 52 uker i 2040. Og det dere ser på den blå, eller det dere ser, den grønne banen varierer veldig mye mer, prisbanen, enn den blå. Den grønne uten effektivisering, og dere ser også at vi får veldig mye høyere topper på kraftprisene uten effektivisering. Så det som jeg ville illustrere her var at effektiviseringen har faktisk virkning på kraftbalansen og også på kraftprisene, hvis den skjer. Aller sist vil jeg bare nevne at det jeg tenker som er viktige fokusområder i forhold til effektivisering, det er først og fremst gå gjennom energibruken, altså dette med energirevisjon og energiledelse. At det vil være nyttig å gjennomgå energibruken og se på hva man bruker energi til, selvfølgelig. Også er det de tiltakene jeg har nevnt her, dette med tiltak på bygningskroppen, teknisk utstyr og styringssystemer. Og så tenker jeg også at det er veldig viktig å ha fokus på oppvarmingssystemer. Jeg nevnte ikke i denne prestasjonen dette med for eksempel omlegging av oppvarming til varmepumper, som man selvfølgelig kan spare veldig mye på. Vi holder på med en analyse der, men vi har ikke resultater på det enda. Så jeg vil bare innom de, bare for å si at dette er viktige ting å fokusere på. Takk. Tusen hjertelig takk skal du ha. Dette var jo et veldig godt grunnlag for de to andre foredragene vi også skal ha om litt. Men det er kommet inn et spørsmål til deg, Ingrid Helene Magnussen, og det er fra Anders Nermoen, som lurer på hvorfor er det så dyrt med natt- og helgesenking? Og da peker han på foilen du hadde om effektiviseringstiltak, altså LCOE i småhus. Han tenker da at dette må være noe av det billigste man egentlig kan gjøre. Ja, godt spørsmål. Jeg kan ikke svare på det direkte nå, men det tenker jeg at enten er det fordi at investeringskostnaden er høy, at det forutsetter en del teknologi, eller så er det fordi sparingen er liten. Det tror jeg egentlig ikke. Så jeg tenker at her er det i simuleringen lagt inn en ganske høy investering. Så hvis natt- og helgesenking krever en del teknisk utstyr, så vil det på en måte spart energi per kilowattime. Kostnaden per spart kilowattime være høy, men hvis man gjennomfører natt- og helgesenking uten store investeringer, så vil det være mye lavere kostnader. Men det kan jeg eventuelt sjekke opp og så se på tallene for det, og så sende svar hvis den sender med e-postadressen. Det er alle tider, så da kan det enten gå gjennom oss, eller så kan dere bare skrive det inn i chatten her. Så er det et spørsmål til. Er det analysert hvordan natt- og helgesenking påvirker effektuttak og dermed kostnadene til effektleddet? Nei, det er ikke en del av denne analysen, så vi har på en måte ikke lagt inn profilene på effekttariffer og sett hvordan det slår ut. Så det er jo på en måte noe den enkelte må ta hensyn til selv, at man ikke kjører på. Altså hvis man har natt- og helgesenking, så må man se på når man setter på i systemet, og at det ikke samfaller med de dyreste timene, eller der man allerede har høy belastning selv. Så ja, jeg ser poenget, og det er lurt å tenke litt klokt rundt den delen. Ja, her er det mange hensyn å ta, og mange avveininger, men det var en ting du sa, og det er dette med tilgang på kostnadstallene. Da kan altså du kontaktes hvis det er noen som vil ha tilgang på de kostnadstallene som du sa. Og så venter vi også da på at dere skulle ha kommet med en ny rapport, som da skulle handle om hva det er, varmepumper. Vi jobber med det, men om det kommer en rapport, det er jeg ikke helt sikker på enda, men vi ser mer på varmepumpetall.
Men følg i hvert fall med på hva som kommer fra NVE på dette, og så sender vi også ut her fra oss til alle dere som påmeldte den informasjonen som relevant fra i dag. Tusen takk skal du ha, Ingrid Helene Magnussen. Vi skal nemlig gå videre til Synne Krekling Lien, som neste innleder. Det sivilingeniør og forsker ved SINTEF, avdeling bygninger og installationer og medforfatter av rapporten Potensial- og barrierestudie, energitjenester i næringsbygg. Den blev utarbeidet for Enova av SINTEF i fjor. Velkommen til dig, Synne Krekling Lien. Du skal nemlig indlede om energitjenester, energibruk og effektbruk i bygg. Hvad forhindrer energieffektivisering, og hvad kan gøres for at ta ut potentialet for effektivisering og sparing? Vær så god. Hej, tak. Ja, det mye at svare på på et kvarter, men jeg skal ta lidt udgangspunkt i et par projekter vi har jobbet med det sidste året, og så skal jeg se om vi i hvert fall kommer lidt nærmere og svare på disse spørgsmålene. Som Ingrid nævnte også, så energibruk i bygg, det står for en veldig stor andel av både energibruken og strømbruken i Norge. Bygg bruker omtrent, eller brukte omtrent 78 terawattimer i 2020. Hvis vi ser på all energi med alle energivarer, inkludert fjernvarme og bioenergi og så videre. Og hvis vi ser på elektricitet, så brukes omtrent halvparten av elektriciteten i Norge i bygg. Så bygg er en stor energibruker og strømbruker, men det er også heldigvis et stort potensial her for å redusere dette. Vi har lenge jobbet med framskriving av energibruk i bygningsmassen, altså alle byggene i hele Norge, fremover, og vi jobber også med å se på muligheter for hvordan energibruken i disse byggene kan utvikle seg. Og det vi ser her, det en figur av forventet utvikling i bygningsareal mot 2030 og 2050. Og det basert på en modell som vi har hos oss, som heter Rebuilds. Og det vi vet at bygningsmassen den jo i stadig utvikling, fordi vi bygger nye bygg, ettersom vi vil bli flere mennesker i Norge, og vi river gamle bygg, og vi rehabiliterer bygg. Og de beregninger vi har gjort, så ser vi at vi forventer en økning på 16% i totalt bygningsareal i Norge mot 2050, fordi vi blir flere folk. Og i figuren her så ser vi at det blå, det eksisterende bygg, altså bygg som eksisterte jo utgangspunktet i 2015, mens det grønne arealet, det er nytt areal som bygget etter 2015. Og så ser vi at det blå arealet, det vil jo gå nedover på grunn av riving, mens det grønne da øker. Og her har vi laget to ulike scenarier. Det ene kaller vi for baseline-scenarioet, og her ser vi at her det ikke så mye bygg som går fra blått til lyseblått, altså som rehabiliteres på en måte som gjør at også energi oppgraderes opp mot å bli bedre, nærmest i dagens standard. Mens det har vi tatt inn i det som vi kaller for energieffektiviseringsscenarioet. Og så ser vi på det nye bygget. Her har vi også to farger, eller tre farger, og den lyseste av de, det da passivhus, altså i det energieffektiviseringsscenarioet, så antar vi at vi får en del passivhus inn i bygningsmassen. Og så spørsmålet da, hvis vi har disse to scenarioene og den utviklingen i bygningsmassen, hva har det å si for energibruken i bygg? Så her ser vi da samme figur, men med, eller det, en figur som tar utgangspunkt i det samme arealet, men så ser på energibruken. For den viser da hvordan energibruken i eksisterende bygg, som det blå arealet, og energibruken i nytt bygg, som det grønne. Og i det basisscenarioet, som da et scenario hvor vi tar utgangspunkt i at det bygget som rehabiliteres ikke blir så mye bedre og mye mer energieffektive, og at nye bygg blir som dagens standard, så ser vi at vi får en økning i energibruk fra 2020 mot 2050 på ca. 1 terawattime. Og det jo ganske bra,
i og med at vi forventer at arealet skal øke med 16%. Men vi vet også at vi kan gjøre mye mer. For hvis vi ser på energieffektiviseringsscenarioet her, så ser vi at vi kan spare mye energi mot 2050 hvis vi rehabiliterer mer, energioppgraderer mer, og at nybyggene blir bedre. Og da ser vi at hvis vi at forskjellen da mellom basisscenarioet og de andre scenarioene i 2050, det viser at økt rehabilitering med energioppgradering, det kan gi en reduksjon på 7 TWh mot i 2050. Og så vet vi at nybyggene, hvis vi går fra TEK 17 til passivhus, så vil vi få en reduksjon på 1,4 TWh. Og så i tillegg så har vi sett på innfasing av varmepumper i alle nye bygg og i alle bygg som energioppgraderes når de rehabiliteres. Og der får vi også en stor reduksjon i energibruken på 9 terawattimer. Så vi ser at sparepotensialet i det vi anser som en, et realistisk scenario vil gjøre at energibruken at vi kan spare da 17 terawattimer i 2050 sammenlignet med det som vi ser hvis vi følger en sånn litt tregere. Oh, beklager. Nå ser jeg at jeg at den sliden har stoppet opp. Men ja. Her ser vi da energibruken i bygg som jeg snakket om. Så jeg kan få figuren igjen. Og her ser vi da arealet som dere nå har blitt godt kjent med. Det blå er da arealet som eller energibruken i det eksisterende bygningsarealet som utvikler seg mot 2030 og 2050. Mens det grønne da er energibruken i nybygg. Og så ser vi da forskjellen på eksisterende forskjellen i de ulike scenarioene. Så i baseline scenario så ser vi da at det blir en økning fra 79 TWh til 82 TWh fra eller 81 TWh i 2020 til 82 TWh i 2050, altså en økning på 1%. Mens hvis vi innfører tiltak som energieffektivisering av bygningsmassen, hvor vi rehabiliterer og oppgraderer bygg til dagens bygningsstandard, og innfører varmepumper og bygger nye bygg som passivhus, så ser vi at vi kan redusere energibruken i bygningsmassen til 65 terawattimer i 2050. Så det er et stort potensial for energieffektivisering her. I tillegg så vet vi også at det er mye å hente på solcellepaneler i bygg. Det har blitt anslått at ved å integrere sol på tak, så kan man anslå at potensialet for energiproduksjon i bygg er på om lag 10 terawattimer. Og hvis man dekker også fasadene, så kan man har FME Sosultech beregnet at potensialet for solproduksjon kan være på 30 terawattimer. Så hvis man legger energisparepotensialet og solproduksjon til sammen, så vil vi se at det er et potensial for altså 27 opp mot 30 terawattimer netto reduksjon i levert energi til bygningsmassen. Og dette vil ha mye å si for energisystemet. I hvert fall når som Ingrid presenterer, så er det forventet at det vil være et stort behov for kraft, eller økende kraftbehov fremover. I tillegg så vet vi at energieffektivisering, det er ikke bare bra for energibalansen, men det er også bra for effektbalansen. Og den figuren her, den viser at timeforbruk av strøm over året fra januar til desember, og her ser vi at det er veldig store variasjoner i effektbruken. Og den skyldes først og fremst at vi bruker mye elektrisitet til oppvarming i Norge. Og vi ser at det er store variasjoner fra time til time. Og at to tredjedel av effekttoppene i løpet av året, den skyldes da elektrisitetsbruk i bygg. Så det er på en måte oppvarmingen av byggene som bestemmer kapasiteten eller det dimensjonerende effektbehovet i bygningsmassen i Norge.
Så energieffektivisering, det vil gjøre at effekttoppene på vinteren også vil reduseres, noe som gjør at vi vil spare kostnader til nett, og vi vil også få billigere nettleie, slik som Ingrid var inne på. En annen måte å redusere effekttoppene på, i tillegg til energieffektivisering, også å styre byggene fleksibelt. Dette noe vi har regnet på i Zero Emission Neighborhoods forskningssenteret og i prosjektet FlexBuild, hvor vi ser på smart styring av elbillading i byggene, også styring av av andre laster. Og her, jeg kan ikke gå inn på detaljene, men her ser vi da den lasten i en boligblokk i løpet av en uke. Og så ser vi at de grønne toppene, det elbillading i en blokk. Og så ser vi at det ulike prissignaler og styringsstrategier, så kan man da redusere effekttoppene veldig mye i boligblokker med fleksibel styring. Jeg skal også snakke litt om energitjenester, for vi har også gitt ut en rapport på energitjenester i næringsbygg og potensial og barrierene for dette. Det en rapport vi ga ut for Enova tidligere i år. Og i denne så ser vi på har vi sett at det et teoretisk potensial på å redusere energibehovet i næringsbygg mot 2050. Og dette mye større enn det potensialet jeg snakket om i stad, som vi ser på som en realistisk potensial. Det her et teoretisk potensial, der vi ser på hva det maksimale energibehovet eller energieffektiviseringen som vi kan få ut av næringsbygg i Norge. Og her snakker vi også om at vi forventer at omtrent 2 TWh vil utløses av seg selv mot rehabilitering. Men så har vi sett på hvordan kan det resterende potensialet utløses gjennom det vi kan få energitjenester på næringsbygg. Og energitjenester, det da tjenester som tilbys av en tredjepart mot byggeiere. Og her ser vi på da tjenester som driftstjenester, som inkluderer da energioppfølging, driftsoptimalisering og energiledelse. Tjenester som innebærer ny teknologi, som eiendomsteknologi eller proptech, der man setter ut nye sensorsystemer i bygg. Og vi har sett på energisparekontakter, utleie av tekniske installasjoner, utleie av solcellepaneler og tjenestetilbydere av forbrukerfleksibilitet. Så det vi ønsket å se på var da hvordan kan disse markedstjenestene bidra til å utløse deler av dette potensialet som i næringsbygg i dag. Og i denne rapporten så gjorde vi også en barrierestudie der vi hadde caser, vi gjennomførte intervjuer og spørreundersøkelser, og så spurte vi en del byggeiere, både offentlige og private, hvorfor de ikke gjennomfører effektiviseringstiltak, og hvorfor de ikke går til innkjøp av energitjenester, hva som de største barrierene. Og det som kom fram da var at det jo mange ulike barrierer knyttet til ulike tjenester og ulike tiltak. Så vi har måttet sortere barrierene i ulike kategorier, så vi så på administrative barrierer, kompetansebarrierer, markedsbarrierer og praktiske og tekniske og økonomiske barrierer. Og i tidligere studier så har vi sett at økonomiske barrierer har vært veldig viktig. Mens det som kom fram i denne rapporten var at vi også ser at for mange byggeiere så det administrative og markedsbarrierer som ganske vanskelig. Eie- og leieforhold kan være utfordrende fordi man ikke kan man får ikke allokert energisparingen til de som sitter igjen med energiregninga. Det kan være vanskelig å få tilgang til data og styringssystemer og få ulike komponenter til å snakke med hverandre. Og vi ser at i markedet så det for mange vanskelig å orientere seg. Det vanskelig å finne helhetlige leveranser av
altså av energitjenester. Og mange peker på at markedet ikke nødvendigvis er modent, og det mangler også noen gang kunnskap hos de som skal gå til innkjøp av energitjenester og energisparende tiltak. Ja, så for å summere opp her, så vet vi at det er et veldig stort potensial i bygg. Vi vet at for energisparing så er det realistisk 17 terawattimer å spare, og et enda større teoretisk potensial hvis vi hadde hatt veldig sterke politiske føringer. Og den, vi vet at energisparingen den kan hentes ut gjennom i eksisterende bygg med rehabilitering og energi, med energioppgradering. I nybygg så er det mye å hente på å bygge bygg som passivhus. Og for alle bygg så er det et stort potensial for å spare ved å innføre vannpumper og eller fjernvarme hvis hovedmålet er å redusere strømbruken. Og vi vet også at det er et stort potensial på styring og overvåking av energibruken i bygg. Vi vet at det er et stort potensial på energihøsting av lokal produksjon av sol, for eksempel. Og så er spørsmålet da hvordan. Vi vet at det er mye å hente på mange tiltak, og som Ingrid har snakket om, så er det veldig mye av energisparetiltakene som er lønnsomme. Dette gjelder da spesielt rehabilitering og enøktiltak, og særlig innføring av oppvarmingsteknologier. Og vi vet at mange av de store barrierene som vi må komme over, de kan brytes ned ved å skaffe økt kompetanse og bedre energiledelse internt hos mange. Og så handler det også om å kunne fordele gevinsten av energisparende tiltak og kostnadene riktig, eller mer rettferdig. Vi må også ha politiske mål om energieffektivisering for alle bygg, ikke bare nye bygg, men også eksisterende. Og det må være en politisk retning mot å stimulere til valg av energieffektive og strømsparende teknologier. Og fra på markedssiden så kan jeg si til de som er markedstilbydere at mye av det som vi har sett at hindrer byggeiere og driftere, er jo at markedsløsere må kunne tilby helhetlige løsninger som kan kommunisere med godt med andre løsninger, og som er enkle å verksette i byggporteføljer. Dette gjelder næringsbygg, uten at det krever mye ekstra arbeid fra byggeierens side. Og så til sist, hvorfor? Vi vet at det å gjøre energieffektiviseringstiltak, det er bra for de som bor og bruker bygg. Det gir i tillegg til en mye mindre energiregning, så gir det også som regel bedre bokvalitet og bedre inneklima å gjennomføre energieffektiviseringstiltak. Det å gjennomføre energieffektiviseringstiltak, det er i tillegg bra for alle å ha store positive ringvirkninger. Redusert effektbruk vil gi lavere elpriser i spotmarkedet, og redusert effektbruk gir også lavere nettleie og frigir mye strøm og energi som kan brukes til andre formål, for eksempel elektrifisering av bilparken og i industrien. I tillegg så er energieffektivisering, det gir da konfliktfri ny energi, så sammenlignet med å bygge ut mer elektrisitetsproduksjon, så gir vi altså gir energieffektivisering ingen eller veldig lave naturinngrep. Så det er... Her må du begynne å runde av, tenker jeg. Ja, det har jeg rundt av nå. Men dette var veldig interessant, og det leder jo veldig greit opp til det neste innlegget vi skal ha, for du snakket jo om dette med at dette må forankres også politisk, og det må komme som politiske initiativ, og det skal neste innleder snakke om. Og så nevnte du et par andre ting også, og det går på dette med altså produksjon av energi lokalt, og det hadde vi som tema forrige uke på dette webinaret, og der kan man laste ned de presentasjonene som ble holdt. Det bare gå inn på klimastiftelsen.no/presentasjoner, så finner dere både opptaket og de presentasjonene som ble holdt knyttet til energiproduksjon på kommunale bygg og på lokale næringsbygg. Så gå
inn og se der. Men Krekling Lien, jeg lurer på om du skal bare da svare på noen av de spørsmålene skriftlig som har kommet I chatten her. Så kan vi gå videre til neste innleder. Så tusen takk skal du ha. Neste innleder det Ole Arne Torsvik, som da energirådgiver og tidligere leder for teknisk drift I Bodø kommune. Der har han da jobbet med energieffektivisering, og de har kastet veldig mye av seg de siste årene. Og også dette kom som et politisk initiativ, sånn som jeg skjønte, men det skal vi høre mer om. Og skriv gjerne inn spørsmål til Torsvik underveis, dere som har konkrete spørsmål til han. Og han skal da innlede om, begynn med en klimaplan. Slik har vi gått systematisk til verks og spart energi og kuttet strømregning I Bodø kommune. Da lurer jeg på om du der, Ole Arne Torsvik. Hører du meg? Da har du kommet deg på. Ja, men tipp topp. Da skal jo du si noe om hvordan dere gikk til verkstad, dere begynte med energisparingsarbeidet, det store arbeidet I Bodø. Og bare en ting til der. Før så hadde det jo vært sånn at man vinner jo ikke et valg ved å si at man skal legge nye rør eller drive og spare her og der. Men kanskje man kommet dit at det en valgkampsak også, og jeg vet I hvert fall at det har vært et av spørsmålene I politikken I Bodø. Så vær så god, Ole Arne Torsvik I Bodø kommune. Takk skal du ha, Anne. Jeg representerer jo da FTU, eller utbygging av eiendomsavdelingen og FTU-avdelingen I Bodø kommune. Hun skal fortelle litt om det vi har gjort de siste 4 årene. Skal vi se. Jeg ble ansatt I 2017 med ansvaret for enøktiltak gjennom et politisk vedtak. I det politiske vedtaket så sto det da at vi skulle redusere energiforbruket med 6,4 millioner, og dette skulle skje I løpet av 3 år. Det var også nevnt at dette med EPC-kontrakt var da en mulighet. EPC-kontrakt står jo for, jeg siterer, det en kontraktsform hvor byggherre kjøper funksjoner og tiltak som skal utløse en energibesparelse. Entreprenøren kjemper for å nå disse. Klarer de ikke det, må de betale byggherre tilbake. Overpresterer de, deler de gevinst med oppdragsgiver. Dette med PC var jo veldig populært på akkurat den tiden der. Og vi gikk jo da og sjekket med en del kommuner og deres erfaringer, og det var vel litt sånn både og. Utifra det da, så valgte vi I stedet å bygge opp intern kompetanse hos oss, og prøve å ta de lavthengende fruktene selv. For å fortelle det så fikk vi en del fokusområder som vi måtte forholde oss til I forhold til å få kontroll på de tekniske anleggene I alle bygder. Så vi fant fort ut at den tekniske avdelingen hos oss bestod egentlig av en person. Så den måtte vi gjøre noe med. Så vi etablerte da en teknisk avdeling med fagledere fra alle fag. Vi fikk på plass vedlikeholdet selv, det var tidligere outsourcet, så det tok vi over selv og fikk da ansatt serviceteknikere for alle fag. Vi innså at vi måtte få kontroll på de tekniske anleggene, så vi måtte oppgradere automatiseringsanlegg og S-anlegg, og vi måtte også oppgradere EOS-systemet og få inn alle byggene på et energiforsyningssystem. Videre så måtte vi da prøve å få inn tiltak I en klima- og energiplan, som da en politisk behandlet plan. Det fine var jo det at den var akkurat påbegynt I 2017 eller 2018, så den fikk vi da delta I. De punktene vi fikk inn I klima- og energiplanen, det var dette med passivhusnivå. Hvor vi sier at alle nybygg skal bygges etter passivhusnivå, alle rehabiliteringer skal bygges etter passivhusnivå, og alle delrehabiliteringer skal bygges etter passivhusnivå. Rehabilitering forutsetter jo at bygget ikke vernet.
Videre så fikk vi inn at alle eksisterende bygg skulle opp en energimerke, opp en klasse i forhold til energimerkingen vi hadde gjort i 2010. Bygg i kommunen inngår leieavtale med, skal ha energimerke C frem til 2020. Det var en plan som ble vedtatt i 2019. Mens bygg som kom etter 2020 skulle ha energimerke B. Så da fikk vi satt krav til utleiermarkedet i Bodø. Videre så lå det jo da inne at energiforbruket i Bodø kommunes eksisterende bygningsmasse skal reduseres med 25% sammenlignet med 2009-nivå innen 2025 da. Og så var vi jo ganske ambisiøse og la inn at vi skulle innen 2025 bygge et SEB 0-bygg, altså Zero Emission Building. Og det setter jo en del krav til hva vi må få testet ut innen den tid før vi skal bygge det bygget. Så det var de konkrete tingene vi fikk inn i klima- og energiplanen, som ble vedtatt i 2019. Utifra dette så måtte vi jo da legge oss opp en plan for hvordan vi skulle nå de enøkmålene som var satt. Og det som er jo litt viktig er jo det at man gjør det i riktig rekkefølge. At man ikke begynner med punkt 3 her og jobber seg bakover. Men også at man tar det i riktig rekkefølge under punkt 1 og nedover. At man ikke, og det var jo en del av det som var kritikken mot for eksempel dette med EPC, er jo det at man går for de mest effektive tiltakene som da typisk er varmepumper. Og det man ofte ender opp med da når man har gjort de andre tiltakene, er jo det at man får en varmepumpe som egentlig er alt for stor i forhold til det man trenger på lang sikt. Så vi punkt 1 det var da å redusere energiforbruket til et minimum i byggene. Og det enkleste var jo da å bare få optimalisert alle tekniske anlegg samt få en profesjonell drifting, for det hadde vi ikke fra tidligere. Så vi ansatte en vi hadde egne operatører da. Videre så var det oppgradering av tekniske anlegg. Altså da ST-automatikkanlegg, ventilasjonsanlegg, lysanlegg, varmeanlegg og så videre. Og så begynte man å se på varmepumpa etter hvert da. Og selvfølgelig dette med å øke uverdiene på bygningskropp til passivhus skulle jo selvfølgelig vært ønskelig at det var øverst. Men det lar seg jo ikke gjøre i og med at det er en såpass høy kostnad forbundet med det da. Så det er jo, og den er jo det fine er jo det at den er nå rammet av klima- og energiplan. Sånn at det blir tatt fortløpende. Og punkt 2 var jo da, når vi har gjort punkt 1, var å begynne å gå over på dette med å produsere energi. Og solceller og solfangere er jo relativt utprøvd teknologi. Så er det jo punkt 3 hvor vi ser på da dette med lagring av produsert energi. Og der er jo batterier godt utprøvd, men er vel relativt dyrt enda. Hydrogen, hva har vi jo vært litt grann inne på? Vi har jo vært blant annet besøkt Kongsberg kommune, som holdt på med et veldig spennende prosjekt, hvor de da produserer hydrogen av overskuddsenergi fra solceller, da, og skal nyttiggjøre seg det om vinteren. Så det er jo litt spennende å følge med videre hva som skjer i det prosjektet. Men vi er ikke kommet helt til punkt 3 enda, vi har vel noen år igjen før vi er der. Til slutt så skal jo dette da forhåpentligvis gi oss et SEB 0-bygg, og kanskje på sikt et plussbygg da. Så litt grann om dette med ST-anlegg. ST-anlegg står jo for sentral driftskontroll, og det er jo et overordnet system som styrer alle de tekniske anleggene. Helt til venstre her har vi jo ventilasjonsanlegg. Vi har nede til høyre et varme energisentral med varmepumper og diverse utstyr. Og oppe til høyre her så har vi en romkontroll, hvor vi styrer detaljer ned på romnivå. Og her har vi jo i dag utstyrer vi rommene våre med minimum temperatur, CO2 og luftfuktighet. Og vi styrer ofte luftmengdene inne på hver enkelt rom. Vi har sett avhengig av CO2-nivået i rommet.
Vi har jo da sentralisert Est-anlegget sånn at vi har Est-anlegg som tar inn alle byggene på et overordnet Est-anlegg. Her har vi et utdrag fra energioppfølgingssystemet vårt. Og fra den øverste figuren viser jo da akkumulert forbruk fra uke 1 til uke 52 i 2019 var vel det her, for et bygg. Den blå kurva viser hvor vi endte opp i 2019, og den oransje viser hvor vi endte opp i 2019, den blå viser hvor vi endte opp i 2016. På det bygget her så var det relativt enkelt. Her var det egentlig bare å få optimalisert de tekniske anleggene, for vi hadde et veldig bra Est-anlegg, vi hadde et bra energioppfølgingssystem, og det var egentlig bare å få optimalisert bygget sånn at vi fikk nattsenking, vi fikk inn riktige luftmengder, riktige temperaturer på varmeanlegget og egentlig sånn mindre detaljer. Men det kostet oss egentlig ingenting. Det var egentlig bare timene det var for å finne ut hvordan bygget skulle driftes. Det resulterte da at vi gikk fra 131 kW per kvadrat til 84 kW per kvadrat i 2019. Og vi reduserte energiforbruket med 36% på det bygget her. De kurvene nede til høyre her viser jo da ukesforbruket per søyle da. Så vi ser at i januar så er det på det høyeste, når det er kaldest. Her har vi en barnehage. Det første vi gjorde var vel egentlig å få inn Est-anlegg på alle barnehagene våre. De hadde ikke styring i det hele tatt fra før av. Det interessante med denne barnehagen, og for så vidt flere barnehager, men her er et av de bedre eksemplene, var jo det at denne barnehagen er fra 2007, så den er jo relativt ny da. Og vi fant jo ut at energiforbruket her var relativt høyt. Så vi stussa veldig over det, men etter at vi da fikk opp et Est-anlegg, så fant vi ut hva det skyldtes. Hvis vi ser på det bildet nede til høyre der, så er det et bilde av et ventilasjonsanlegg, og der har du et såkalt brannspjeld som skal opp den ved brann, så bypasser du da den gjenvinneren. Og det som var tilfellet her var jo det at det brannspjeldet hadde stått åpent da fra første dag, uten at vi hadde merket det. Men med en gang vi fikk opp Est-anlegget, så vi hva som var galt. Og det resulterte jo da i at vi hadde et merforbruk på det bygget på 39 000 kW per år. Og det er klart, når det har gått i 10 år, så er jo det ganske mye. Så vi har vel et rent tap der på en 350 000 kroner. Her har vi en skole som hadde gamle ventilasjonsanlegg, dårlig gjenvinning. Vi fikk bytta de, og vi ser da at vi reduserte energiforbruket med 340 000 kWh per år, eller 30%. Og det bygget gikk jo faktisk fra 127 kW per kvadrat til 88 kW per kvadrat. Og det er jo kjempebra i forhold til at det er såpass gammelt og ikke har gjort noe med bygningskroppen, eller i hvert fall ikke veldig mye. Vi var forespeilet at nedbetalingstiden her var på 7-8 år, og det stemmer ganske bra med det vi har fått i besparelse da. Og spesielt i forhold til at vi hadde relativt store vedlikeholdskostnader på det gamle anlegget. Vi har gjort et stort prosjekt med energibrønner, eller vi har flere prosjekter, men det her var det første prosjektet vi gjorde med energibrønner. Det er en ungdomsskole på 9000 kvadrat, bygd i 78, og den har også svømmebasseng da.
Vi fikk som sagt installert energibrannere der. De vi har satt i drift høsten 2018. Og vi har fått en energireduksjon på 900 000 kWh per år. Vi var vel oppe i 950 i fjor, tror jeg. Men en betydelig reduksjon. Kostnaden for det prosjektet var på 5 millioner, og vi fikk vel 400 i Enova-midler på det prosjektet. Og for øvrig så erstatter jo den varmepumpa da en oljekjele. Her har vi et eksempel på hva det koster å ikke ha kontroll. Dette var et sykehjem som for så vidt hadde et bra ST-anlegg og en bra energioppføringssystem, men det ble rett og slett ikke oppdaget. En gjenvinner som hadde stoppet i uke 2, og den ble ikke reparert før i uke 29. Så det kostet oss 185 000 kWh. Og så har vi en interessant bygg. Denne blir da rammet direkte av klimaenergiplanen. Det som var med det bygget her, det er 25 år. Det er det som skjer var det at ved mye vind i Bodø så begynte fasadeplastene å dette av. Og det skyldtes da feil konstruksjon. Så vi måtte rehabilitere hele fasaden. Det fine med det er jo det at da slår klimaenergiplanen inn og sier det at vi er nødt til å få det opp på passiv husnivå. Så vi har da fått satt i gang prosjektet, og det er nu, startes nå opp i disse dager. Det er signert kontrakt. Så det vil da bli etterisolert med 15 cent. Hele bygget, og det vil bli skiftet vinduer, og vi vil også integrere solceller i dette prosjektet. Og det er også som en del av det SEB0-prosjektet vi har, sånn at vi får testet ut den teknologien. Det er jo gjort LCC og LCA på alle de tiltakene her. Her er jo litt av resultatet vi har oppnådd da, i løpet av de fra 2017 til 2020. Vi har ikke med 2021 enda. Men fra 2017 til 2020, sammenlignet med 2016, så har vi da redusert energiforbruket med 7 millioner, eller 19% reduksjon da. Figuren til høyre her viser jo de forskjellige bygningskategoriene da. Hvis det er sånn som skole, så har vi redusert med 21%, og barnehage, det er jo de to vi har hatt mest fokus på i forhold til automatisering i hvert fall, oppgraderinger på ventilasjonssiden. Men spesielt barnehager er jo litt interessant, for man sier jo det at får man ST-anlegg eller får opp automatiseringsgraden, så skal man redusere mellom 10 og 15%, og det ser jo ut til at det kommer til å treffe veldig bra. I tillegg så har vi jo da oppnådd det målet i klimaenergiplan som sa at vi skulle redusere med 25% innen 2025 sammenlignet med 2009-nivå. Det oppnådde vi faktisk i 2020. Så litt om hvor er vi i dag? Vi er jo nå kommet, vi er ikke ferdige med punkt 1, men vi føler vi begynner å få kontroll. Så vi har begynt å bevege oss litt over på dette med energiproduksjon. Og jeg har gjort noen prosjekter på solceller og skal i gang med på solfanger også nå i disse dager. Her er jo da et solcelleanlegg, eller et pilotprosjekt vi har, som vi har kjørt nå i to sesonger. Det ble oppstart i mars 2019, et lite anlegg med installert effekt på 5 kW peak. I fjor produserte vi 3630 kWh, i år så er vi på 3680 kWh, så nesten 3700 kWh per år. Så det er jo veldig interessant da, og det dekker da 10% ut av det energibehovet i den barnehagen her. Foreløpig så har vi valgt å være plusskunde, altså det vil si at vi leverer overskuddsenergi tilbake på nettet. Og her har vi da fått ut en sånn solproduksjons
kurver fra uke til uke i 20 i år da. Og vi ser det at vi har faktisk produksjon allerede fra uke 4 og 5. Uke 6 så ser det vel ut som det kanskje har vært et snøfall som gjør at fra 6 til 10 at vi ikke har hatt noe produksjon da. Og vi ser faktisk helt frem til i dag så har vi produksjon. Her har vi da vårt siste bygg som er fullt ut rammet av klima- og energiplan, og det er jo da bygd i henhold til passivhusstandarden. Det er varmepumpe med energibrønner i det, og det har fått Bodø og en av Nordlands største solcelleanlegg med en installert effekt på 100 kW peak da. Og vi har et håp om at det produksjonen her skal være oppe i 70 000 kWh i året. Og det er ca. 20% av energibehovet i bygget da. Videre så har vi klargjort det sånn at vi kan utvide her til det dobbelte. Det prosjektet her overtok vi for litt over en uke siden nå. Så det blir kjempeinteressant å følge fremover. Kort oppsummert så har vi startet med de enkleste tiltakene først og jobbet oss videre ut ifra det, tenker vi. Vi har fått en betydelig høyere kompetanse i alle ledd, som da har eierskap til både anleggene og til byggene. Og det tenker vi er kjempeviktig. Vi har fått høyere automatiseringsgrad gjennom satsing på automatikk og hesteanlegg, som gjør at vi har muligheten til å styre anleggene langt bedre enn vi hadde før. Vi har gjennom klima- og energiplan fått energieffektive bygg som vil kunne innfri de målene som ligger i 2050. Alle prosjektene og byggene som bygges nå etter samme ambisjonsnivå. Tidligere var vi veldig avhengige av enkelte prosjektledere, mens det er vi ikke i dag. I tillegg så er det jo da avklart med politikken på forhånd hvilken nivå vi skal legge oss på for å oppnå reduksjoner i Bodø kommune. Og det er jo også kjempeviktig. Det var det jeg hadde. Ja, bare hold deg der, Ole Arne Thorsvik. Tusen takk skal du ha. Jeg bare merket meg dette du sa, som handler om å ta tilbake kontrollen. Det vil si at man sørger for at man har kunnskapen internt i organisasjonen. Det er jo litt sånn, man har jo lært det annerledes de siste 10-20-30 årene om at det er lurt å outsource, at det er kostnadseffektivt, men det er ikke din erfaring. Kan du utdype det litt? Ja, det som vi vel opplever er jo det at hvis man outsourcer mye av de tekniske anleggene, er det at de er inne og retter en feil, og så har vi lite kontroll med hva de har rettet, og så retter de kanskje samme feil en gang til uka etterpå. Og det å ha den kompetansen internt har enormt mye å si, både i forhold til energieffektiviseringen og i forhold til rett og slett å ha kontroll på de tekniske anleggene. Så det har vært kjempeviktig for å oppnå de resultatene vi har gjort. Og så nevnte du også dette med at det må være at politikken må ligge i bunn her, sånn at man ikke da, hva skal jeg si, hele tiden må gå inn og så be om en ny bevilgning, eller hele tiden må gå inn og høre om dette skal prioriteres. Er det sånn å forstå? Ja, det som er jo veldig fint med den klima- og energiplanen er jo det at når man da skal bygge, så vet man hva man skal bygge. Og da kan man, man får jo selvfølgelig ofte at det blir for dyrt, og kostnader må reduseres. Men da må det som regel gå på bekostningene også. Så da er jo, skal man da gå ut forbi den klima- og energiplanen og redusere ambisjonsnivået, eller skal man ikke? Så det er jo det det ofte da blir snakket om. Og da er det jo forhåpentligvis sånn at man står fast med den klima- og energiplanen man har lagt til grunn, og bygg deretter. Så samarbeid mellom administrasjon og politikk er viktig også her, men det var en ting du nevnte. Du sa hele tiden at dere hadde passivhusnivå. Tror du det blir aktuelt fremover å kreve mer plusshusnivå på bygg? Vår erfaring, hvis vi skal nå nullutslipp, eller det nivået på nullutslipp, så må vi på passivhus. For vi klarer ikke å få oppnå det på bygget i seg selv, med mindre du tar arealene rundt bygget til bruk, med solceller og den type ting. Men skal du få bygget til ned på nullnivå, så er vår erfaring at du må ha et passivhus i bunn. Eller det er den enkleste måten å oppnå det målet.
Nettopp. Det var en som har stilt et spørsmål her om dette med belysning, som ofte ikke trekkes fram når det dreier seg om å spare strøm. Men det også mer fokus på dette med belysning, fordi at man sier at det kan være lysforurensning og så videre. Hva tenker du om belysning som et sparetiltak eller en mulighet for å bruke mindre strøm? Vi har i alle rehabiliteringer vi gjør i dag, så går vi selvfølgelig over til LED-belysning og full styring med konstant lysstyring og daglig belysning er vel det vi primært bruker i dag, sånn at vi har full kontroll. Så belysning er definitivt en av de tingene som blir tatt med i rehabiliteringen hos oss, ja. Nettopp. Så er det jo sånn at du har kommet med en masse regnestykker om hva dere har spart, og det har vært ganske imponerende, synes jeg. Men nå er jo prisen høy, sånn at nå er vel besparelsen enda høyere? Den og insentivet til å gjøre noe enda høyere? Ja, nei, klart det at prisen stiger sånn som den gjør nå, det medfører jo selvfølgelig at vi får langt flere mer prosjekter som er lønnsomme enn det vi hadde før. Så det er jo sånn sett en stimuli for oss å fortsette med en økningstak. Forskjellige strømpriser opp og ned på strømprisene kan jo da også være et insentiv for kommunene og næringsfolk lokalt til å gjøre noe med, til å lære av både kommunene, for å si det sånn da. Men jeg lurer på om vi skal gå videre. Det var veldig mange ting her jeg kunne tenkt meg å forfølge, og du nevnte jo også at dere hadde et bygg som dere overtok forrige uke når det gjelder dette med solceller på tak. Så det kunne vært interessant å høre mer om, men da kan vi jo la det gå et års tid, og så heller få en oppdatering da kanskje. Tusen takk skal du ha. Vi legger ut din presentasjon, og det går sikkert an å finne mer informasjon om alt som har skjedd i Bodø kommune. Takk skal du ha, Ole Arne Torsvik. For et annet tema som selvfølgelig også du var inne på, Torsvik, det er jo dette med kostnader. Det koster jo å skulle endre systemene og rehabilitere og så videre. Så da blir spørsmålet, hvilke støtteordninger finnes for kommunenes energieffektiviseringstiltak? Og kan prosjekter som sparer strøm gi mulighet for grønne og litt rimeligere lån, for eksempel? Og da skal vi ha inn deg, Tore Ole Steinsland fra KBN, der du er direktør for forretningsstøtte. Er du med oss fra Oslo nå, tro? Jeg håper jeg virkelig. Hei, hei, Anne. Jeg hører det sånn halvveis i hvert fall, men hører dere andre Tor Ole Steinsland? Da er det helt topp. Ja, vi får bare begynne, så får de rope ut i chatten hvis det er et problem. Rop ut i chatten og still spørsmål til Tor Ole Steinsland, skulle det være noe. Så da har jeg bare lyst til å begynne med dette, for KBN, altså Kommunalbanken, er jo en långiver, men det finnes andre muligheter også. Hvilke støtteordninger finnes det for kommunenes energieffektiviseringstiltak som ikke nødvendigvis har med Kommunalbanken å gjøre? Ja, det finnes jo flere. Du har Enova, som sikkert veldig mange kjenner til, og så er det jo også kommet noe som heter Klimasats, som er noe som forvaltes av Miljødirektoratet. Og den gode nyheten her, det er jo at begge disse institusjonene, hvis man kan kalle det, de fikk jo styrka sine budsjetter i det Stortinget denne uka klarte å lande et budsjett for Norge. Så det er veldig gode nyheter. Og så var du inne på det selv, at det finnes jo flere banker som tilbyr såkalt grønn rente. Det gjør også vi i KBN. Vi har hatt et grønt renteprodukt helt siden 2010. Og det er da til prosjekter som har en Tor Ole, du kan du si litt grann, jeg hører deg litt dårlig nå, det er derfor det ble en liten pause her, men bare et spørsmål. Hva skal til for å få grønn rente hos dere i Kommunalbanken? Kan alt vi har hørt om her i dag for eksempel være aktuelt? Ja, altså det skal kreve litt ekstra å få en grønn rente hos oss. Og det er jo fordi at får man en grønn rente, så er det på mange måter en bekreftelse på at prosjekt man har fått finansiering til, blir en del av løsningen på vei over i lavutslippssamfunnet. Og når det gjelder energieffektivisering, så vil jo det ofte være rehabilitering og isolering, og kanskje også utskifting av energisystemer i byggene. Og der er forventningen vår at du må klare 30% energireduksjon for å kunne kvalifisere et grønt lån på bygg. Men vi kan også tilby grønn rente på energi,
effektiviseringstiltak innenfor vann og avløp, og der har vi litt lavere krav. Der forventer vi en redusert energiforbruk på rundt 20% for å kunne kvalifisere til grønt lån. Jeg vil også anbefale de som lurer på om de har et prosjekt som kvalifiserer, å gå inn på våre nettsider, kbn.com, og trykke på knappen «Søk grønt lån» her. Da kommer du ikke til søkeskjema, men derimot til en underside med masse nyttig informasjon om hvilke type prosjekter som kan finansieres med grønn rente. Og du fortsatt i tvil, så det selvfølgelig bare å slå på tråden til utlånsavdelingen. De kan hjelpe både med informasjon og veiledning gjennom en søkeprosess hvis man skal søke om et lån. Så tommelfingerregelen altså, klarer du å redusere energiforbruket i et bygg med 30%, så kvalifiserer du. Klarer du å redusere energiforbruket innenfor vann og avløp med 20%, så kan du kvalifisere. Og den siste lille tommelfingerregelen, får du støtte fra Enova eller Klimasats, så vil du også kvalifisere til grønn rente hos oss. Så dette jo staten, siden det staten som eier kommunalbanken, så jo dette statens, en av statens måter til å, hva skal jeg si, insentivere kommunene til også være med på det grønne skiftet, det at man får litt rimeligere lån da. Men jeg vet jo at dere har lånt ut penger til en god del tiltak og prosjekter rundt om i kommunene. Har du noen gode eksempler på hva de her grønne prosjektene er for noe? Ja, altså kommunen-Norge er jo full av gode eksempler. Men siden du holder til i Bergen i dag, Anne, så kan jeg kanskje begynne der. Vi har akkurat gitt et lån til Bergen kommune, og det går på rehabilitering av Bergen rådhus. Og der skal de både etterisolere, og både innvendig og utvendig skal de rehabilitere, og de regner med å redusere energiforbruket sitt med 35%. Det er et veldig bra prosjekt. Så har du Nordskogen skole i Horten. Det er en skole og en tilhørende gymsal som skal rehabiliteres, og der tror de at de klarer å redusere energiforbruket sitt med 30%. Jeg tenkte også jeg skulle nevne Fjellhamar flerbrukshall i Lørenskog. Det er både en flerbrukshall, men det er også en svømmehall. Og det er jo klart, som alle sikkert forstår, det er energikrevende bygg. Så det de har planer om der er egentlig veldig spennende, fordi de skal gjenbruke vannforbruket sitt, og de skal energieffektivisere svømmehallen eller bassenget gjennom ved å gjenvinne damp. Ikke aner jeg hvordan de får det til, men det skal da gjøre at de klarer å redusere energiforbruket med 30%. Det er veldig spennende. Dette kan vi også høre mer om et års tid for å se hvordan det går, men det var, du nevnte at det var 0,1% rentebesparelse på grønne lån, og det høres jo ikke så mye ut, men mange av de prosjektene i kommunene er jo ganske dyre, så hva kan kommunene spare på et lån som da får grønn rente? Ja, det er helt riktig. Det er 0,1%-poeng. Høres jo ikke all verden ut, men så er jo ikke rentene så veldig høye heller. Men hvis i et typisk eksempel, da, et prosjekt som krever et lån på 100 millioner kroner, så vil vår renterabatt utgjøre 3 millioner kroner over et ordinært låns løpetid. Og det er jo penger. Og hvis du da i tillegg får støtte fra Enova eller Klimasats, så hjelper det også på. Men det er klart, den aller største besparelsen, den får du sannsynligvis i at du trenger mindre strøm for å ha akkurat den samme innetemperaturen etter alle disse tiltakene. Så summen av lavere renter, støtte fra Enova eller Klimasats og lavere strømforbruk, det må jo være en heidundrende kombinasjon. Så da burde det egentlig være obligatorisk for alle kommuner som skal eller som planlegger å bygge nytt, at man også vurderer om man kan klare å komme seg opp i, eller rehabilitere bygg, at man klarer å komme seg opp i en såpass stor besparelse på energibruk, at man kvalifiserer til grønne lån. Da tror jeg vi runder av her i dag. Det er flere spørsmål i chatten, og dere kan jo også ta kontakt, dere som vil vurdere å bygge og rehabilitere i kommunene, ta kontakt med kommunalbanken og høre om det lar seg gjøre å få grønne lån. Jeg vil si tusen takk for i dag fra Kommunalbanken og fra Norsk Klimastiftelse, Norges grønne tankesmie. Vi kommer til å sende ut dette opptaket til alle dere som har påmeldt, og vi kommer også til å legge ut presentasjonene som ble holdt her i dag i løpet av et par dagers tid. Og vi kommer til å holde nye webinarer utover vinteren og våren i regi av oss, så for all del send inn. Hvis dere har tema dere har lyst vi skal ta opp og belyse, hvis dere har noe dere har lyst til å dele, altså gode eksempler fra kommunene rundt om i Norge, er det noen som har gjort noe som dere tenker andre kommuner kan dra nytte av, som kan være både pengebesparende og energibesparende, så
vil vi veldig gjerne ha beskjed om det. Og da kan dere bare bruke min e-postadresse som dere får når jeg sender ut dette etter webinaret I dag. Og til dere andre som ser på dette opptaket som ikke har vært med på direktesendingen, det bare Anne Hjortveit et klimastiftelsen.no. Kom med gode forslag fra kommunene som andre kan lære av. Det god delingskultur. Da sier vi tusen takk for I dag, og takk til alle publikummere, takk til de gode innlederne, så håper alle for en god dag og en god førjulstid, og så hilser vi fra oss her fra Bergen, Håvard Skaugen som har vært med, og Lars-Henrik Pårup Mikkelsen og Anne Hjortveit. Ha det godt!